Da skal vi se nærmere på tema datasikkerhet i denne MOOC-en fra Høgskolen i Østfold. Jeg heter Tom Einnett, jeg førstelektor ved avdeling for informasjonsteknologi her ved Høgskolen, og det jeg som har laget innholdet denne MOOC-en. Vi skal se på mange sikkerhetsutfordringer for lærere og elever, men også en del ting som kan være veldig nyttig privat. Dette skal vi gjøre gjennom 9 videoer som vi har laget, gjennom 2 artikler og en del tekst vi har skrevet. I tillegg så vil du få en del multiple choice spørsmål underveis for å sjekke om du har fått med deg det faglige innholdet.